Min morgen pleide å være grå og kjedelig, men så oppdaget jeg Frokolini. Nå er hverdagen min endret for alltid, og jeg er kjempeglad. Yippie! Denne revolusjonerende oppfinnelsen består basically at vi har tatt eggerøre og bacon inn i pastaputer, og det smaker helt nydelig. Kjøp i din nærbutikk i dag for bare 9,99. Alvorsfull, vi gir ikke pengene tilbake hvis smaken ikke får smak. All spising av frokolini er på eget ansvar. Ikke putt frokolini noe annet sted enn i munnen. Dette kan føre til hjerneskader. Du er advart. Besøk frokolini.com for mer informasjon. Tulla, det finnes ikke.